Alex. Jeg Ivar. Og vi Filmjunkene. Og vi ikke alene i studio i dag. Karl August, hvordan går det? Jo takk, bare bra. Jeg kommer egentlig rett ifra gitartrening. Og hva slags film dere skal anmelde i dag? Ja, i dag skal vi anmelde en film fra 1988 som heter 8 Mile. 8 Mile, Alex. Miracle Mile den riktige titlen. Du må slutte å blande Sorry, jeg blander alltid de to titlene. Av en eller annen grunn, for det helt forskjellige filmer. Miracle Mile en obskur liten perle fra 80-tallet da. Og Karl August, har du sett den? Hva skjer? Jeg vil ikke høre noe om den dritfilmen der. Den holder meg langt unna. Ja, det var da voldsomt. Uansett, Miracle Mile en film som ikke blir pratet så mye om, og filmen fortjener mer oppmerksomhet. Ja, det gjør den. Og det her en skikkelig katastrofefilm. Ja, filmen regissert av Steve D. Jarnett, som tydeligvis har en greie for det her med verdens undergang. Eller hva, Alex? Riktig det. Han står jo kun bak 2 spillefilmer, blant annet Cherry 2000, som en postapokalyptisk westernfilm, og som vi for øvrig også hadde med på vår topp 10 postapokalyptiske filmer. Og filmen vi tar for oss Cherry 2000. Yeah! Miracle Mile foregår da riktig nok før katastrofen, så dette en apokalypsefilm, kan du si. Ja. Og hva handler filmen om, Ivar? Jo, det skal jeg fortelle deg. I filmen møter vi Harry Varcello, en litt nerdete karakter som jobber på museum og spiller trombone med brillejazzmannen Glenn Miller som forbilde. Han også på utkikk etter den rette, og etter hvert så finner han også den rette, den quirky jenta Julie. I mean, for me, to find a girl my age who actually knows who Dickie Wells and Vernon Brown were, there has to be a cosmic plan of some sort. Og så langt kan filmen egentlig minne om en klissete romantisk dramafilm, men så, etter et kafébesøk en tidlig morgen, hører han det ringer i en telefonkiosk. Han plukker opp telefonen, og det får han på andre tanker. Ja, det kan du si. I andre enden det en rimelig nervøs fyr som ser ut til å ha ringt ganske så feil nummer. What exactly are you talking about? I'm talking about nuclear fucking war. Who is this? Oh, where's my dad? Han forteller at han sitter i en rakettsilo i North Dakota, og han har nettopp sendt av gårde et atomvåpen. Forget everything you just heard and go back to sleep. What the fuck? Skal han ta det her for god fisk? Han reflekterer litt med de andre i kaféen, og det viser seg jo til at det faktisk kan være reelt. Come on! Nobody believes this, do they? I mean, if I said it, nobody would. Will you shut up? Just let him talk. Go ahead. Det som gjør mye av Miracle Mile jo at vi som seere ikke helt vet hva som skjer inntil ting faktisk skjer da. Det som følger jo en intens kamp mot klokka for å komme seg ut av byen før bombene faller. Filmen setter gradvis opp tempoet, og hovedkarakterene våre får oppleve hvordan folk går totalt bananas etter hvert som de får greie på hva som i ferd med å skje. Og det blir kaotisk. Etter hvert som ryktet går, svømmer gatene over av mennesker som febrilsk prøver å komme seg ut av byen før det smeller. Her får du virkelig se hvordan det jævligste mennesket kan komme fram i krisesituasjoner. Det også veldig lett å få sympati med hovedkarakteren, og hvordan han sliter med å vite hvordan han skal håndtere situasjonen. For hva vil du selv gjort i en sånn situasjon? Ja, hvem skal han hjelpe og ikke hjelpe? Skal han la folk dø med dem de glad i, eller skal han tvinge dem med seg ut av byen før det smeller? Om det da smeller i det hele tatt? I said, does anybody here know how to fly a helicopter? Både han og folka han møter oppfører seg mer og mer ekstremt etter hvert jo mer desperate de blir. Skuespillet her rimelig solid, og filmen båret av et fantastisk suspensoppbyggende synth-soundtrack av Tangerine Dream. Ja, det vel få som klarer å konkurrere med disse tyskerne når det gjelder å male mørke industrielle syntlandskap.
Karakterene I filmen jo karakterer man bryr seg om, og man kan ikke annet enn å heie på dem I det de kjemper seg gjennom en by I totalt kaos. Ja, og hovedrollen her jo spilt av Anthony Edwards, og mange vil nok kjenne han igjen som Gilbert fra Revenge of the Nerds. Come on, Gilbert, let's go to college. Han jo litt typecastet som nerdekarakter her også, men I motsetning til Revenge of the Nerds han langt mer realistisk her da, og ikke minst sympatisk. Og det bidrar jo også til at filmen fungerer så godt som han gjør, nettopp fordi at du bryr deg om karakterene, altså du vil så gjerne at det skal gå bra med deg. Ja, det dukker jo også på andre kjente fjes. Denise Crosby, bedre kjent som mora I Pet Sematary, har en liten rolle. Karakterskuespiller Kurt Fuller glimrer til I en fet gærningrolle mot slutten. Og for ikke å glemme Lou Hancock, den gamle dama fra kjelleren I Evil Dead 2, som spiller en langt koseligere rolle her som bestemora til Julie. We love you. Hei, Carl August! Hun gamle dama fra Evil Dead 2 med! Kult, eller hva? Nei, jeg hører ikke. Jeg vil ikke høre et ord om den jævla Mile-filmen. Den traumatiserte meg på ungdomsskolen. Bandanaen vil beskytte meg mot faenskapen. Nei, du, ikke hør på Carl August her. Uansett, den filmen her, den en postapokalyptisk klassiker som fortjener mer oppmerksomhet. En skikkelig hidden gem, rett og slett. Den har øyeblikk som så spennende at du sitter og holder deg fast I sofasetet og venter på hva som skal skje. Og selv om filmen kanskje litt seig til å begynne med, så viser den seg etter hvert å være noe helt annet da. Jeg liker filmen jævlig godt. Altså, han veldig mørk og intens, og fungerer også veldig godt emosjonelt. Som igjen blir ekstra effektivt jo jævligere filmen blir etter hvert da. Og en litt funny greie at Espen Svenningen sin Rambøll, som skriver kultsiden I filmmagasinet, I nummer 4 1997 så hadde han Miracle Mile som potensiell kultfilm. 97, det 19 år siden, Espen. Her skriver han da, jeg vil bare sitere det siste han skriver her. Den største tragedien med filmen ellers at de færreste har sett den, selv om den I sin tid også ble sluppet på video I Norge fra Novio. Søm for videosjappene, for den vel verd å spore opp, uansett hvordan du måtte reagere på den klissete sluttscenen. Og skal vi ikke kommentere noe på sluttscenen, annet enn sjekk ut filmen og se selv? Uten tvil. Men det vi derimot kan si her da, det jo det at filmen blitt lettere tilgjengelig med året, og forholdsvis enkel å få tak I både på DVD og Blu-ray, vil jeg tro da. Nei, Alex, hva tenker du I forhold til karakter til Miracle Mile? Nei, altså, jeg liker han jævlig godt. Skal jeg trekke han ned på noe, så det kanskje at noe av historien litt uforløst. Altså, du blir presentert for karakterer som kommer inn, som virker som de skal få større betydning, men så detter det litt fort ut. Men igjen, det bare pirk. Så jeg vil si 8 av 10 Tangerine Dream synthesizere. Og du, Ivar? Nei, altså jeg vil jo si at det en av mine absolutte favorittkatastrofefilmer da. Så jeg vil gå så langt som å si kanskje 9 av 10 missiler fra North Dakota. Ikke verst. Hei, Carl August! Carl August, episoden over nå. Carl August! Hei! Ferdig? Ja, vi ferdige nå. Takk, herre Satan. Hva som skjer med dere? Hvorfor dere anmelder slekt drit? Nei, vi trodde jo det var en film du også ville like da. En film lik? Du klin galen? Alle på ungdomsskolen skulle se en film av han køddnissen der. Køddnisse? Ja, Eminem. I den der rap-drittfilmen 8 Mile, som dere nå har sløst på et kvarter til livet deres på å anmelde. 8 Mile? Ja, vi har anmeldt Miracle Mile. Ja, sorry for det der, som blander de titlene, men... Den katastrofefilmen med atombomba. Ja, har du sett den? Nei, men jeg hører mye skryt om den. Den virker skamkull, den. Ja, den ganske fet. Jeg tror faktisk du likte den. Jeg beklager misforståelsen, altså. Her får dere en gitarsolo som plåster på såret. Se på. Tusen takk, Carl August, og takk for I dag. Det var alt vi hadde. Det var det. Men neste gang, da skal vi prate om en av verdens mest kjente B-filmer. Riktig. Vi ses. Vi ses.